For meg er Fredrikstad en vakker by med en flott beliggenhet og med en rik historie. Jeg er jo veldig glad i Fredrikstad. Hver gang noen spør om sånne ting, så er det litt sånn at jeg må ta på hjertet mitt. For jeg er jo ikke fra Fredrikstad, så jeg flyttet hit for 16 år siden. Jeg vil si at beliggenheten knyttet til havet, nærhet til havet, gamlebyen, er de fremste kvalitetene vi har. Og så har vi veldig mange gode bomiljøer, både nær sentrum, men også et lite stykke rundt sentrum. Vi ble kåret til Norges mest attraktive by 2017, og så årets sentrum for 2017. Så det er en by hvor mange ønsker å flytte til, og som har god vekst. Det kommer til å skje masse mer. Alle sier jo at det har skjedd så veldig mye i Fredrikstad de siste årene. Og da svarer jeg alltid at det kommer til å skje enda mer de neste årene.